Excuse me, we're from Memrise. We're making a video dictionary. Could you help us, please? It'll only take a second. Please. Vi må gjøre en innsats. Action! Gi meg en klem. Det blir flott! Ikke lyr på meg! Kom igjen! Du sur! Hva med deg? Tinn? Jeg vet. Jeg har virkelig tråkket i salaten.